Hei og velkommen. Mitt navn Jorunn Lossius. Mitt navn Bowie Bubre. Jeg heter Martin Orflot. Og jeg heter Jostein Rensel. Dagens program skal handle om at vi kommet til Madagaskar, og det gleder vi oss stort over. Vi skal også få bli kjent med en ny pasient, en liten jente som heter Elisabeth, og vi skal møte flere av våre frivillige ombord på begge skipene, både Global Mercy og Africa Mercy. Velkommen til Mercy-magasinet. Men Martin, vi har sikkert noen nye seere med oss i år som ikke har sett på de tidligere programmene. Hvem eller hva Mercy Ships? Vi i Mercy Ships, vi følger Jesu 2000 år gamle eksempel og gir betingelsesløs nestekjærlighet til mennesker som lider i fattigdom. Og måten vi gjør det på at vi har to sykehusskip, svære sykehusskip, like store som danske ferger, omtrent, som vi seiler til lavinntektsland, der mange, mange mennesker lever som ikke har tilgang til skikkelig kirurgisk hjelp. Mm. Og så kommer vi ut med et mannskap som består av halvparten er helsepersonell, og halvparten er sjøfolk og alt mulig annet rart. Men det som er likt for de alle er at de jobber frivillig, og de jobber gratis. Mm. Og så gir vi da altså gratis hjelp og håp til disse menneskene. Ja, så er det jo en annen veldig fin dimensjon av arbeidet vårt også, det er at vi tar med oss lokalt helsepersonell på alt det vi gjør. Vi tar dem med på operasjoner, vi tar de, kurser de i undervisningslokaler ombord på skipene våre, sånn at vi sørger for å ikke bare avhjelpe den tiden vi er der, men at vi faktisk legger igjen kompetanse i det vi reiser videre til neste havn, og det synes jeg veldig fint. Mercy Ships is on a mission to bring hope and healing directly to those who need it most. In many nations in sub-Saharan Africa, access to surgical care is limited, unsafe, or unaffordable. 9 out of 10 people in need of surgery are left without hope. And tragically, every 2 seconds, someone dies because of a surgically treatable disease. Mercy Ships exist to change that narrative by bringing safe, free surgical care and surgical education using the world's largest civilian hospital ships, the Global Mercy and the Africa Mercy. On board, volunteer professionals from around the world treat conditions like cleft lips and palates, burn contractures, bowed legs, obstetric fistulas, cataracts, benign tumors, and more. Meanwhile, Mercy Ships supports partner African nations to strengthen their surgical systems through education and mentorship, expanding their capacity to deliver quality care in the long term. Over the past 45 years and counting, Mercy Ships has performed more than 114,000 life-changing and life-saving surgical procedures, trained more than 53,600 medical professionals, and gifted services and material valued at over $1.8 billion. Now, with the 2-ship fleet currently active in Madagascar and Sierra Leone, Mercy Ships will be able to double the impact and provide life-transforming surgical care to more people than ever before. And it's about so much more than numbers. Each number represents a name, a face, a story and a new hope for the future. Because as followers of the 2,000-year-old model of Jesus, we believe everyone deserves the opportunity to live a full and healthy life. Through a global community of partners, donors, and volunteers, together we can change the surgical landscape in African nations today and in the future. '23, det har jo vært veldig innholdsrikt, men også veldig framgangsrikt år for oss i Mercy Ship, og det har vært så gøy å erfare det, det. Samtidig. Jo, det har det. Det har det, for vi har faktisk vært i 4 land. Mm-hmm. Vi startet med at Global Mercy seilte til Senegal,
og lå i Dakar, og da betjente vi faktisk pasienter både fra Senegal og fra Gambia, før Global Mercy seilte videre til Sierra Leone, og der ligger det ennå. Men så har vi Africa Mercy, det har ligget i Sør-Afrika, Bowie. Ja, Africa Mercy har jo vært på skipsverft nå i nesten hele fjor var de på skipsverft. De oppgraderte busser, messer, mye på sykehuset, og treningsrom i hvert fall, som jeg vet om. Ja. Så det har blitt på et moderne skip. Ja, så har vi hatt rekordmange frivillige også. Ja, i fjor så hadde vi 18 norske som var ute. Så, og mange av de er der fremdeles på de forskjellige skipene, så det er veldig gøy. Jeg må jo bare legge til, Martin, vi har jo hatt et rekordår i 2023. Altså, vi har aldri hatt så mange givere og støttespillere, vi har aldri hatt så mange bønnepartnere, og vi har vel aldri kanskje hatt så mange som har sagt seg villige eller er interessert i å bli med ut på reise og være frivillig. Så 2023 var et rekordår. In 2023, for the first time in Mercy Ships history, one ship served three nations from two ports. First, in Dakar, the Global Mercy served patients from both Senegal and the Gambia. So many people have worked so hard to get to this moment, to have the ship here in Senegal serving patients from both Senegal and the Gambia. Then, sailing to the port of Freetown, she began a 10-month field service in Sierra Leone. This is close to a year of planning and organizing, but to see all of that come into reality with the ship actually in Sierra Leone, it's just amazing. This year, patients like Malang received life-changing surgery, and fathers like Sadia were given new hope. Volunteers like Dr. Rachel Buckingham mentored surgeons like Dr. Mohamed Sabunji to build up surgical care in their countries. In Guinea, Dr. David Udai, in partnership with Mercy Ships, continued to enhance the quality of dental education for generations to come. And in Durban, South Africa, the Africa Mercy was renovated to prepare her for many more years of service. This last year, Mercy Ships volunteers partnered with their African colleagues to make surgery accessible, change possible, and hope reachable. And we're sailing into a bright future. In 2024, with two ships in service, the need is great. But the impact will be even greater. Thank you. Thank you. I dag så skal vi få høre historien til lille Elisabeth fra Madagaskar. Og Elisabeth, hun ble født med leppe- og ganespalte. Mammaen hennes, Therese, hun var jo kjempebekymret, fordi hun var jo ikke i stand til å amme barnet sitt, til å sikre at denne lille jenta fikk i seg nok næring. Og de visste ikke hvordan de skulle få hjelp, rett og slett. Hun var redd for at jenta skulle sulte ihjel. Alt hun kunne gjøre var å forsøke å få jenta bittelitt sånn kondensert søtna melk med tesje, men hun så jo at det her var ikke nok. Da jenta var 3 måneder, veide hun kun 2 kilo. Og det er jo kritisk. Men en dag hun var i kirka, så fikk hun høre at nå var Mercy Ship på vei tilbake til Madagaskar, og at de hadde spesialisert seg nettopp på sånne operasjoner som Elisabeth trengte. Og da Elisabeth kom ombord på Mercy Ship, så var hun som sagt sterkt underernært. De brukte 8 uker bare for å få henne opp i riktig vekt, så de kunne sette i gang den første delen av operasjonen, som er å fikse leppespalten. Og så brukte de måneder videre på å lære mor i hvordan hun kunne sikre at barnet fikk i seg nok og riktig næring. Og da hun var 10 måneder, da fikk hun den siste operasjonen for ganespalten sin, og ble så fin. Se på den jenta her da, hun er jo helt, helt nydelig. Arjana tizan detsin verenjare we uvelinga ko fadiwe pafatesinga dasan izano jeans minun zan istima. Whenever they have the cleft palate, they have more difficulty creating suction to get enough breast milk. So cheesy.
Så kaffen sånn ser ikke ut, nikkel, nikkel, funker. So a lot of these babies come in weighing less than they did when they were born. So the whole goal of the infant feeding program is to help the severely malnourished infants with cleft lip and palate gain enough weight so they can have surgery. So Elizabeth, she gained enough weight to have her first surgery, her lip repaired. So now we're still working with the mom on helping her gain enough weight to have her palate repaired. And in the meantime, there's still other education that goes on. You can just see their faces, just looking at their baby, like they're gonna be okay, like that sense of hope. It's just so amazing when their surgery is done, when they are discharged, they are happy babies, healthy. Their future is changed. I think these surgeries and the infant feeding program is one of the most satisfying parts of our job here on the ship. Because you're saving lives, that's the whole thing. We actually save a lot. For noen uker siden så var jeg så heldig å få besøke Global Mercy i Sierra Leone. Og vi skal fortelle mer om det, den reisen i et senere program, men der traff jeg også mange av våre, alle faktisk, alle de norske frivillige, og jeg tok meg to av de, Bjørn og Anette, som har vært ute for oss mange ganger, tok de med opp på dekk, og så satt jeg meg ned sammen med de og hadde en liten prat. Ja, nå sitter jeg her med Bjørn og Anette Hågenvik. Bjørn er anestesilege, og Anette er sykepleier, og dere har vært ute i 10 ganger. 10 ganger. Ja, i over de siste 12 årene. Ja. Ja, vi pleier å reise en gang hvert år. Og vi er vanligvis ute 4 uker, stort sett. Vi har gjort det siden 2012, den første gangen. Hva som gjør at dere kommer igjen og igjen og igjen, sånn som det her? Det er veldig spennende og meningsfullt å få lov å være med på dette her. Mercy Ship gir jo folk en mulighet til å få operasjoner som ikke de hadde fått sjans til hvis det ikke var for det skipet som kom. Ting som vi tenker som enkle og greie ting hjemme, som alle vil få hjelp med, det har ikke de vanlige folkene mulighet til å få hjelp med her i Afrika. Så det er meningsfullt å kunne tilby pasienter en operasjon som kan være både livsreddende, men som også betyr veldig mye for deg og for familien der, altså alle rundt deg. Mm. Altså det betyr jo veldig mye, som man rett og slett, for pasientene. Men så gir det jo også noe mye også, da. Altså vi får reise til Afrika en gang i året, være sammen, oppleve en masse ting i masse forskjellige land. Og så gir det veldig mye å se hva det betyr for pasientene, å få tilbakemeldinger når du er hos pasientene, og se at for deg så er det før og etter på en måte. Altså. Altså i Norge så er det sånn at alle som jobber som overlege på et sykehus har 3 uker permisjon i året for utdanning. Og jeg har brukt de ukene her nede. Og for meg så er det, altså jeg har et enormt faglig utbytte av det. Tar med meg masse ting hjem, lærer masse nytt hver eneste gang jeg er der. Så det er en kjempe utdanningseffekt for meg. Så jeg har egentlig min vanlige lønn og har fri fra jobb. Kan du si. Anette tar permisjon uten lønn ned og jobber. På sykehuset dere jobber på i Haugesund til vanlig, de legger greit til rette for dere der? Ja, det har aldri vært noe problem å få fri til det, altså. Så det møter en veldig forståelse for det, at det er greit å gjøre. Nå fremover så trenger vi masse helsearbeidere. Har dere noe på en måte, hva har dere å si til de som eventuelt lurer på og vurderer dette her? Altså, vi kan jo bare varmt anbefale det. Altså, det gir deg mye mer igjen enn du. Men det koster, for å si det sånn. Men det er klart, folk har jo, må jo få det til å gå opp med sin egen hverdag. Som du sier, en skal fri fra jobb, en må få økonomien i det til å gå opp. Og det er mange måter, så hver en må liksom finne ut av det selv, hvordan man kan få det til. Det er ikke alle sikkert sånn i den situasjonen som jeg, som kan få permisjon og lønn. Det, og da, men det er noe med at hvis du ikke griper sjansen, så får man ikke.
Nå går han fra deg, og det her er en unik mulighet altså, til å jobbe, og til å bidra og jobbe i Afrika, som på en måte er veldig enkelt. Nå har vi fantastisk på et sånt flott skip, god mat, fine lugarer, så det... Ja, og sykehuset er jo utstyrt som et vestlig sykehus, så vi har jo det utstyret vi trenger også. Så det er jo en fantastisk mulighet. Så du jobber sånn som du ville gjort hjemme, for det kan jo av og til være skremmende hvis du tenker jeg skal reise ut og jobbe i utlandet, så er jeg kjent med det. Men det er et vestlig, fullt utstyrt standard vestlig sykehus. Mm. Ja. Ja. Takk for at dere ville komme og ta en liten prat. Ja. Så må dere ha en fint opphold videre. Ja. Tusen takk. Vi skal være to uker videre. Vi har vært i to uker, og skal være to uker til. Takk for innsatsen. Jo, jo. Bare hyggelig. Ja, da er Africa Mercy ferdig på skipsverft i Durban, Sør-Afrika. De seilte til Madagaskar, Tomesina, lagt til kai der 1. februar. Og det synes jeg er fantastisk gøy. Jeg var jo med og seilte inn der to ganger før. Ja. Og jeg husker når vi seilte inn der de andre gangene. Og når jeg ser bare videoene nå, når seiler de inn. Jeg kjenner jo mange som er på skipet. Og så legger de ut filmsnutter. Jeg skulle jo vært der. Men når var det vi var der sist? 2016 var det vi seilte derfra. Vi var der i 14, 15 og 16. Ja. Det var lenge. Ja, det ble to sesonger da, men det ble jo de årene som vi var der. Så det er 2 ganger 10 måneder, men det ble jo i 14 og til 16, ja. Det som jeg alltid synes er så fint å se på de videoene, det er jo den festen som er på kaja. Vi blir ønsket velkommen, ja. Og det er... Ja, det er utrolig gøy altså, å se de som står på kaja. Både det teamet som har jobbet med å gjøre klart alt til vi kommer, og de lokale som står på kaja, dagarbeidere som skal begynne å jobbe ombord. Og spesielt kommunikasjonen mellom de som kjenner hverandre, som står på kaja, og de som er på skipet. Mm. Og de ser hverandre. Mm. Og de kommer nærmere. Mm. De kommer nærmere. Mm. Det er, uff, ja, det er. Og når du kommer andre ganger, så står det igjen noen pasienter også på kaja. Og det er liksom, der er den, liksom. Åh, det er så utrolig deilig å komme inn til et land igjen, som man har vært før. Ja. Nå må vi se filmen, synes jeg. Ja, synes jeg. Ja. Yeah, the ship is coming to Tamatave tomorrow. Yeah, it makes us too very happy. Today we witnessed the arrival of the Africa Mercy into the port of Toamasina. Our arrival was so fun. We got to see the flags waving and the greeting. We had people dancing and just a lot of joy and excitement recognizing that this is the culmination of a lot of work. A lot of people have been working really hard to make this happen. The reason we do what we do is because there is such unmet surgical need in these countries, and Madagascar is one of those countries. This is a really unique time because we came in yesterday to a country that we have history. And we've seen God at work in these rooms, in this hospital, and we want to see that continue. And to do that, we actually needed to spend some time upgrading some of our equipment, upgrading some of our facilities to be able to continue to do that into the future. Because our ships are essentially platforms for doing great work. We do have to make sure that the platform works. That's why we've had to do all these upgrades. But without the people, the platform means nothing. And unless you get to experience it yourself, it's hard to wrap your mind around what it's like living on a ship in a small community where everybody is focused on the same thing, which is to bring hope and healing to people who need it most. The ship has inspired me and shaped me in so many ways. To bring the joy into someone else's life when I've received that joy myself is wampy. You know, when you come with Mercy Ships, you get spoiled for the ordinary, and your life will be changed. You will never go back to what you were before. And so I think it's an incredible experience.
Salama Tupko, or Manawana Tupko. That is the way we say hello in Madagascar. Welcome to Madagascar. I've not seen an organization around the world that does what Mercy Ships does in the way that it does it. And for me, that was a very huge motivator to be part of this organization. Being part of the team in Madagascar has the additional perks of living in a great country that's filled with amazing biodiversity, with amazing people, with a rich cultural heritage. But what really touched me the most about this country is the hospitality, the welcome. When you come to Madagascar, you feel at home right from the get-go. I've seen a very, very great welcome and a lot of love and respect for Mercy Ships in this country. So in our last field service in 2016, we were able to provide more than 2,500 surgeries. And the surgeries are life-transforming, life-changing surgeries. They've brought a certain dimension of hope that otherwise would not have been experienced by the people that have benefited from these surgeries. Some of the impacts are long-term. We're seeing professors that are still teaching the simulation courses that were initiated by Mercy Ships, using materials that were donated by Mercy Ships. This creates ripple effects that we are not even able to quantify at this stage, but it's just a glimpse into the kind of impact that we have had and the kind of impact we can continue to have in this country and why it's important that we come back. In Madagascar, there is a cultural principle, a value that is called fiha vanan. And this value just means that you, in solidarity, work together to resolve each other's problems. So if I'm building a house, the community comes together to help me build my house. And then I support the community in building my neighbor's house. The concept of fiha vanan is very much aligned with what we do as Mercy Ships, because we give opportunities to people from different nations, different countries, different walks of life, different age groups, to come together in solidarity with the people of Madagascar to bring this beautiful transformation of hope and healing. If you are looking for a place where your skills, your years of experience, and your personal attributes can actually have meaningful impact in other people's lives, if you like to travel, to be in tropical countries in a beautiful place like Madagascar, while interacting with teams from more than 60 different countries, then this is the place for you, because we can't achieve this tremendous work that we're embarking on if you're not with us. We need your skills, we need your time, regardless of whether you're a medical professional or an expert from other fields. There is room for everyone in Mercy Ships, and that's something that I've really discovered. So please join us, and let's spread this hope and healing. As we transform the lives of others, then we are also transformed. Men Bowie, vi må snakke litt om Madagaskar, litt sånn generelt på en måte. Jeg har jo hatt, har jo et forhold til Madagaskar. Sånn opp gjennom livet så har jeg tenkt på Madagaskar som denne øya som ligger til høyre for Afrika der. Ja. Som kanskje ikke er så liten som man tenker på når man ser den på globusen eller kartet. Og kan ikke, du har jo vært på Madagaskar mange ganger. Kan ikke du prøve å hjelpe oss å komme litt under huden på land og folket? Ja, du så jo litt i videoen der som han viste. Altså han filmet oppe i Antananarivo, altså hovedstaden, Tana som vi kaller det. Mm-hmm. Men Madagaskar, du sier den lille øya ved siden av Afrika, mm-hmm. den er jo 4 ganger større enn England. Og det er vel 29 millioner mennesker som bor på Madagaskar. Så det er jo ikke lite øy. Så når jeg var der i 2 år, Madagaskar er jo så stort, og så er det mye dårlige veier, så det er vanskelig å komme seg rundt, så jeg har jo ikke fått vært på hele øya. Men Mercy Ships har vært på hele øya. Vi hadde screening-teamet som reiste rundt hele. Det var litt av et prosjekt da, på de veiene der, det terrenget der, for det er ganske sånn, det er ganske mye sånne skarpe åsrygger og dype daler og elver og bekker og jungel og... Vi var veldig heldige, for altså MAF,
Mission, Mission Aviation, de har en base på Madagaskar. Mm. Så de fløy screening-teamet rundt mye. Ja, det var nok hensynsmessig. Ja, så vi fikk, ja, gjorde det mye enklere. Mm. Men altså Madagaskar, når vi seilte inn der, jeg har vært der to ganger med Mercy Ships. Og når vi seilte inn der første gang da, så stod det jo masse folk på kaja og danser og sånn som du så på videoen her. Mm. Men jeg hadde jo ikke peiling på at det var så mange som så ut som de kom fra Indonesia. Du hadde liksom tre folkegrupper der. De som ser ut som de kommer fra Indonesia. Mm-hmm. Ja. Så har du de som ser ut som de er vanlige afrikanere. Og så har du de som er midt imellom. Mm. Ah. Så jeg, når jeg gikk rundt i byen der den første dagen, jeg skjønte, ja, men hvem er alle disse? Er de på ferie her? Ja, de ser så annerledes ut enn ja, det du forventer. Altså. Ja, enn det jeg forventer. Ah, ja. For jeg har vært i Afrika noen år. Men hvordan står det liksom til med den kirurgiske, liksom, med helsetilbudene? Helsetilbudene, ja. Sykehusdelen. Mm. Det var hva de sa når vi var der. 50% av de som tar en operasjon på sykehus, de dør fordi de får infeksjon under operasjonen. Ja. Og så spør vi liksom, ja, men hvordan steriliserer dere utstyret da, liksom, når dere har operasjon? Nei, vi har ikke mulighet til det. Så vi vasker det litt i lunka vann hvis vi har. Ja. Ja. Da er jeg veldig glad at vi har et eget team som reiser rundt på alle sykehus og har kurs i sterilisering av utstyr. Nettopp. Og vi gir ut mye utstyr sånn, som de kan bruke på sine sykehus. Mm. Utstyr som ikke de trenger strøm til. Så de faktisk kan få sterilisert utstyr. Mm. Og det er jo en kjempeviktig del av det vi gjør. Det er veldig fint at vi driver med kirurgi på skipet, men det at vi kan hjelpe de videre, sånn at vi reiser igjen, at de har noe. Ja. Men det stemmer det, det som vi har hørt, at nesten alle, altså 95% av de gasserne ville stå for økonomisk ruin hvis de skulle betale det det koster for en operasjon. Ja, det tror jeg nok stemmer. Ja. Så da har du valget mellom å leve med plagen, eventuelt dø av det du plages med, og gå økonomisk personlig konkurs. Ja. Ganske drøy problemstilling å forholde seg til. Ja, vi kan ikke skjønne det her oppi. Det er vanskelig å ta inn over seg, egentlig, ja. hvor heftig det er. Jeg har snakket med noen av de frivillige som er på Africa Mercy, som er der nede nå, som ikke har vært i Afrika før. Mm. Så de tenkte, ja, men nå kommer vi til en ny by og Madagaskar. Mm. Og så går de i land, altså, åja, ja, nå skjønner jeg hvorfor Mercy Ships finnes. Nå skjønner jeg hvorfor vi er her. Ja. Bare med å gå en tur i byen og treffe folk, så skjønner du at, ok, dette er en grunn til at vi er her. Og det er det jo. Men utrolig fint folk, glade folk, og godt å treffe de ute, og ja, bli kjent med dem. Je m'appelle Rasoua Yegun Menzanar Fanz Andrain. Tout le monde m'appelle Fanz, c'est le diminutif de ce long nom. Bon, je suis malgache. Ma mère était infirmière ici. On était tellement petite que ma mère nous emmenait faire des gardes à l'hôpital quand elle était de garde dans un service de chirurgie. Quand ma mère soignait les gens post-opérés, et après, le lendemain, ils sont guéris. Et tout cela m'a motivée à devenir chirurgien. Effectivement, ça n'a pas été facile d'arriver à ce stade. C'est un vrai challenge aussi d'être une maman. Hein, parce que j'ai très peu de temps à passer avec les enfants. Quand même, j'ai fait en sorte d'être toujours présente pour les déposer à l'école le matin, et ça depuis leur petit âge. Et ça, c'est pour nous, c'est un moment privilégié, on le garde. L'aîné maintenant, il a 15 ans. Il a un peu honte que je lui fais un gros câlin, mais on fait juste des tap-tap, mais c'est très important pour moi. Pour les soins chirurgicaux à Madagascar, hein, il y a plein de pathologies maintenant qu'on fait ici, et alors que 10 ans plus tôt, on envoyait cela en France ou aux États-Unis.
Donc je trouve que la chirurgie est en bonne évolution, mais on est limité par l'économie, les matériels, et des fois on ne peut pas appliquer ce qu'on a appris aux malades. Et donc il y avait l'équipe de Mercy Chips pour nous enseigner la chirurgie de base par simulation. Et après, je suis devenue formateur pour les apprenants en chirurgie de faire l'apprentissage de la chirurgie par la simulation, mais pas directement sur le malade. C'est effectivement l'objectif, hein, que le malade ne soit pas le corbeil ou la première fois. Donc ça, c'est vraiment important. Ça, c'est vu dans la formation. Le fait que les apprenants ont plus de confiance grâce à l'enseignement initié par Mercy Chips, c'est que nous avons continué. Je suis très contente que Mercy Chips revienne à Madagascar. J'espère que la relation santé et Mercy Chips restera pérenne. Donc, ce que je souhaite, c'est qu'un jour, il y aura des matériels qui arriveront à Madagascar pour nous permettre de mieux soigner et que tous les soins se passent ici. Et pareil pour la formation, je rêve de pouvoir avoir une faculté de médecine où il y a tous les laboratoires de simulation, les laboratoires pour l'apprentissage de la cellio, bref, un endroit où on peut enseigner aux normes et on peut enseigner vraiment avec plaisir. Et c'est ça notre rêve. Et je pense que le rêve à nous tous. Det må tydeligvis være store behov på Madagaskar. Når vi da kommer tilbake. Ja. For hvor mange ganger? Fjerde gang. Ok. Så vi var der med Anastasis i 1997. Ja. Og så var vi tilbake igjen i 14. Slutten av 14. Med African Mercy, da var vi der frem til 16. Mm. Altså, vi var der i to perioder etter hverandre. Så 10 måneder, og så seilte vi til Sør-Afrika, og så tilbake igjen til Madagaskar et år til. Ja. Så det, ja. Men pasientene, husker du, har du noen minner om noen pasienter? Ja, vi minner med mange pasienter. Ja. Og den videoen vi skal se etterpå, det er altså med Vanya. Ja. Hun var jo en liten jente på 11 år, når skipet var der. Hun hadde vindskjeve bein, altså litt feil ernæring, ja. Som gjør at skjelettet ikke klarer å holde oppe vekta av kroppen. Da sliger de sammen. Veldig synd å se, altså kun vanlig feil ernæring. Mm. Altså folk har ikke råd, veldig mange vet hva de skal gjøre for noe, men de har ikke råd til å gi barna sine riktig næring. Da blir det sånn. Men vi var heldige da, og på skipet så hadde vi en lokal, vi har jo dagarbeidere, lokale som jobber ombord. Mm. Og vi hadde en lokal fra Madagaskar som jobbet på kommunikasjonsteamet, og han reiste tilbake til Vanya for å treffe henne. Altså, nå er det vel 7-8 år siden. Han reiste nå nylig? Ja. Oh, ja. Så han er tilbake hjemme hos henne. Og intervjuer hun da, og forteller at skipet kommer tilbake igjen, at hun må være med ned og se skipet når det kommer. Ja. Og veldig gøy å se filmen der, Vanya, som har blitt 19 år gammel. Mm. Og genert, og kikker litt ned, og hun faktisk har følt litt av drømmene sine. Hun ville bli syerske når hun ble voksen, og så lærer å sy. Og i videoen her så ser dere at hun sitter og syr. Mm. Det er veldig gøy å se henne. Og veldig gøy å se henne genert. Jeg husker ikke på skipet, men jeg husker når de viste bilder, og ja, selvfølgelig, jeg husker jo filmen om henne, fra den forrige filmen av Vanya, når hun var liten. Og jeg husker bildene, og det er veldig gøy å se igjen. Det er noe av det gøyeste jeg kan se det. Å se videoer igjen etter mange år. Så jeg håper vi får flere sånne videoer av pasienter. Men se på den filmen her med Vanya. Det er utrolig gøy å se. Hi guys, my name is Intu. My friends call me Tu. And I was working for Mercy Chips Communications team between 2014 and 16. And that's when I met Vanya for the first time here in Tanas.
And today I'm going to meet her again after 7 years, and it's going to be great. Salam. Maria. Et la petite. Der Ron. Proposer la pizza. Det var første gang, tror jeg. Da finnes du da til ferdig? 2006. 2006? Ja. Første gang. Det var fint å nøse. Hvilken sinne tonde er det blitt sett? Jeg har ikke tatt det snitt. Han var det. Han var det? Hei, da sette han etter meg til å ta. Da sette han en gang til å nøye. Han bare tilgjennom på å ta kanser i for det fint. Hei? Det var noen bruker kanser, så har jeg ikke tatt det snitt. Sara Pisa, Sara Pisa. Sara Pisa. Det er en av de mest kjipt sånn. Hva? Matau. Matau, ikke? Hva er det gammel som matau, ikke? Hva er det? Hva? Hva er det? Tamarit. Hva er det? Tamarit. Jeg har hørt om det. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Yeah, but, you know, we finally met after 7 years, Vanya and myself, and it was really, really, really wonderful to see her again. We could play games with her family, we were dancing, singing, which is really fun. And now, Vanya has a quick message. Ja, men da har vi fått Karin Høyland med oss i studio. Yeah. Du er blant dem som har ansvar for å følge opp alle de norske frivillige. Og fortell oss litt nå, hva er status? Status nå er jo at vi har 2 sykehusskip i drift. Det er jo fantastisk fint. Det ene sykehusskipet, Global Mercy, ligger i Sierra Leone. Og det andre, Africa Mercy, er på Madagaskar. Og ombord har vi flere nordmenn. Og det som er så fint med de rollene de har, for de er alt ifra sykepleier til senior kokk til maskinist. Mm-hmm. Uansett hvilken rolle du har ombord. Tuva som er lærling ombord. Tuva er lærling, veldig, veldig, ja, det er vi veldig glad for. Skipsmotormekaniker. Mm. Ja, det er så fint. Så vi har mye folk, altså. Nå forrige måned så hadde vi jo 10 norske ute på en gang på Global Mercy. Mm. Og så har vi 2 på Africa Mercy, og så kommer det en tredje mann da. Og i løpet av året så tipper jeg nok vi får en 7-8 stykker på Africa Mercy. Det er veldig gøy. Jeg fikk en melding fra en av de, da hadde de skandinavisk aften og var over 30 mennesker. Ja, kan du tenke. Og det begynner å bli litt bra. Nå har vi ambisjoner om at vi skal ha over 30 nordmenn da. Ja, så, ja. Så vi får se hvor fort det blir. Det kommer jo an på om folk hiver seg på. Ja, vi utfordrer dem, men det skal vi jo fortsette å jobbe med. Ja, vi fortsetter med det. Mm. Det som er så fint, uansett hvilken stilling du har ombord, så er du med på å forandre liv med gratis sikker kirurgi. Og forandre barndommen til et barn og fremtiden. Og gjør det sånn at det blir langt færre hindringer etter en operasjon. Og du er med til å forandre hele families liv, hele lokalsamfunn. Dette skjer når en person blir frisk. Du frigjør, folk trenger ikke være sykepassere, de kan gå tilbake på jobb, barna kan gå tilbake på skolen. Ja, det er veldig fint. Så bare søk. Det er verdt å nevne er jo at søknadsprosessen kan ta litt lengre tid enn man skulle ønske når man har veldig lyst til å komme ut med mercy-chips. Men sånn er det. Regn med et halvt år, kanskje. Mm, der omkring. Mm.
Men nå, det gøye nå er jo at vi skal få et lite innblikk i to av våre frivilliges hverdag ombord på Africa Mercy på Madagaskar. Det er Brage og Tuva. Så nå kommer det videosnutte med de. Da har vi kommet live fra Madagaskar. Tuva og Brage. Velkommen til Mercy-magasinet. Takk for det. Det er jo supert at vi kan gjøre, at vi kan snakke sammen på denne måten her, og at seerne våre i programmet kan møte virkelige mennesker, levende mennesker, levende frivillige som er ute hos oss. Vi viser jo masse bilder, og vi viser masse video, men det er egentlig ikke noe som er bedre å snakke med folkene der ute i feltet, som ser med egne øyne hva vi egentlig holder på med. Kan ikke dere bare introdusere dere kort? Hvem er dere, og hvor kommer dere fra? Ja, jeg kan begynne. Jeg heter Brage, jeg er 26 år, og kommer fra Levanger, litt nord for Trondheim. Og her på skipet jobber jeg som mechanic fitter, så jeg prøver å fikse alt av stål som går rundt her på båten. Og båten her er jo stort sett 16 000 tonn med stål, så det er jo litt å holde på med. Jeg heter Tua, jeg kommer fra Mandal, og jeg er en maskinlærling ombord her. Ja, det er jo spennende. Altså, lærling, sa du. Har du fått mulighet for å komme til Afrika og ta lærling, hva kalles det? Lærlingetida? Ja, det har jeg. Jeg var veldig heldig. Så det skal være der i 8 måneder. Oi! Fortell mer, hvordan kom det til? Hvordan hørte du om Mercy Ships? Jeg hørte faktisk bare først når vi så det her programmet, når vi var små. Ja. Men vi hadde besøk av Bowie på skolen som jeg gikk på. Ja. Så han fortalte jo litt om hvordan vi kunne komme i kontakt og sånn. Og jeg hadde tenkt på det før besøket. Så, ja. Ja, jeg husker det. Når jeg var borte på gang. Husker du var litt mer interessert enn de andre? Så begge er i det vi kaller, eller det du sier, maskinrommet, i maskinen? Ja, ja. Det er jo det. Ja. Så dere ser hverandre ofte, dere da? Ja. Ja, vi går stort sett litt rundt hverandre, men vi smiler og sier hei når vi ser hverandre. Det er gøy det da. Fortell fra en sånn typisk hverdag da, hos dere. Vi starter med et morgenmøte der the second engineer, som er liksom vår overordnede sjef, fordeler arbeidsoppgaver, og vi diskuterer hva vi skal gjøre. Og så går vi hver til vårt. En dag så holder på å sveise rekkverk rundt bassenget på dekk. Vi håper å få basseng til dem som har barna snart, så vi må bare gjøre klart det. Ja. Ja. Vi jobber jo fra 8 til 5, mandag til fredag, så har vi helgen fri da. Så da kan vi jo gå ut og gjøre hva vi vil. Gå ut og se litt. Ja, og det er jo på Madagaskar, Tamatav. Det er jo utrolig fint. Ja, veldig fint. Det er mange plasser man kan se i området der. Så det, ja, jeg har jo vært i Tamatav med Mercy Ships. Ja. Sist skipet var der i 16, så det er jo noen år siden. Ja. Så det, ja. Men utrolig fine folk, ja. Jeg synes det er så morsomt med alle damene som er så små, og alle går med hakk. Det er veldig morsomt. Jeg skjønte ikke det når jeg kom dit første gang, liksom, hva er det for noe? Nei. Men sånn er det, ja. Men Brage, hva er det som gjør at du bruker tiden din på Mercy Ships og i Afrika? Kan ikke du fortelle litt om bakgrunnen og hvorfor du er der egentlig? Nei, jeg tror jo siden jeg var ganske liten at jeg hadde et lyst og et ønske om å reise ut og oppleve litt andre plasser av verden og kanskje se folk som ikke har vært like heldige som meg. Så synes jeg Mercy Ships var en fin organisasjon, og her kan jeg faktisk bruke min utdanning som mekaniker da, til å hjelpe på konkrete måter. Og så er det et veldig spennende eventyr å være her og jobbe med
har nesten 300 kollegaer fra hele verden og får oppleve nye land og nye plasser. Det er veldig spennende. Hvordan er det å være på et sykehusskip? Det er jo et internasjonalt miljø med mange mennesker fra hele verden. Kan dere fortelle, beskrive litt om liksom det miljøet, det å være på skipet sammen med mange andre? Ja, det er jo mange forskjellige nasjonaliteter, men alle er jo her av liksom samme grunn. Så det er liksom alle møtes på det, den tingen da. Og det er veldig sånn fint miljø, at liksom alle kan gå med alle og ja. Det er veldig morsomt at du kan se liksom at det er en 60-åring fra England og en 18-åring fra Schweiz og en 40-åring fra Romania drar ut og spiser middag sammen. Liksom. Det er ikke så mange plasser du får oppleve sånne. Nei, det la jeg veldig merke til når jeg kom hjem fra Afrika, at liksom, ja, jeg måtte henge med gutter i min alder. Liksom, det var normalt. Liksom, ja, men hva med alle de andre, tenkte jeg? Nei, de skal henge med andre. Liksom, ja vel, ok. Så det kommer jeg til å merke når jeg kommer hjem igjen, at det er veldig rart å komme hjem. Jeg synes jo det var kjempefint på skipet å kunne henge med alt mulig folk fra hele verden. Jeg snakket jo med deg, Tuva, tidligere i uka, eller i forrige uke, og da snakket du om barnehjem, at jeg kan begynne å gå på barnehjem i helgen og sånne ting. Ja. Noe som vi kalte Mercy Ministries, som vi skal starte opp med, som ble lagt ned under pandemien, men er tatt opp igjen. Kan du fortelle litt om det? Ja, det er jo faktisk en som har vært tidligere på Mercy Ships, som bestemte seg for å åpne et barnehjem. Hvor han har rundt 50 barn nå, som kommer etter skole, når det kan være barn som har foreldre som er rusmisbrukere, eller veldig fattige, eller ikke har et hjem. Så kan de komme der, og han gir dem skolegang og mat og hjelp, og de kan jo møte andre unge og leke med dem på et trygt sted. Da. Så vi kan besøke dem hver dag, utenom søndag, fordi da er de i kirka. Ja. Så det er veldig mange som går der på lørdaget og besøker og leger med ungene. Så det er veldig fint. Så dette er på fritiden, men når du er fri, så går du og besøker barn igjen? Ja. Ja. Ja, så du er frivillig i frivilligheten? Ja. Ja. Det er veldig fint da. Ja, det er jeg. Jeg er helt enig. Jeg har gjort det mange ganger selv. Ja. Ungene er veldig takknemlige når de kommer på besøk, så det er alltid gøy. Det står jo veldig fint på døra nede i maskinrommet, liksom powering, hope and healing. Så det er jo liksom mange ting som må til for at vi kan ha mulighet til å drive et sykeskip, og vi er jo med å liksom gi power til det da, eller sånn. Så det er veldig fint, det står liksom på døra. Ja. Beskriver det veldig fint. Ja. Og når han jobber her, så tenker han jo at det er et sykehusskip og ser liksom legene og sykepleierne og det, men vi ser liksom at det er mange lag med folk som jobber opp og bygger opp hverandre, og ja, som engineers, så var kanskje det viktigste jobben å få båten hit, liksom, og ja. Mange hadde det egentlig ganske fri og chill mens vi sto på, og det, ja, så det trengs mange folk for å drive et sykehusskip. Det gjør seg ikke selv. Men jeg tenker litt på det du sa i Stavrage, at du kan reise ut og gjøre jobben din på et sykehusskip som mekaniker. Det var det jeg gjorde når jeg reiste ut første gang. Så var det litt eventyr, og så jeg, ja, men jeg kan jo gjøre jobben min her for å hjelpe folk. Det ga meg veldig mye. Og det er liksom det med alle stillingene som vi har ombord, at oi, jeg kan gjøre min jobb her. Jeg trenger ikke å være sykepleier, eller lege, eller kirurg, eller... For de trenger jo folk til å skru på strømmen hver dag. Passe på at alt fungerer. Så det... Ja. Og der tror jeg meg og Tuva har veldig lyst til å oppfordre folk at det er mange forskjellige jobber som trengs, både på
ja, innen helse, men også det tekniske, og men også ledelse og vertskap og ting du trenger faglig kompetanse til, men også masse du ikke trenger. Og vi begge to var ganske ferske. Jeg hadde aldri jobbet på skip før jeg kom hit ned. Jeg bare jobbet på landbasert mekanikk. Og Tuva kom som lærling, men det er et kjempebra miljø der du lærer, og de tilpasser nivået etter der du kommer. Og vi tror at det er kjempemange i Norge som kanskje er litt som oss, og er litt usikre på om de har kompetanse, men det er helt sikkert bruk for folk, og det er mulighet til å lære. Og jeg tror det faglige nivået i Norge er ganske høyt, og sånn at folk det. Er frimodig at bare å komme, så finner vi jobb til vi har bruk for dere. Hvordan var det å reise til Afrika, kanskje for aller første gang? Du har jo ikke vært i Afrika før. Å nei, det var skummelt. Det var kjempeskummelt. Jeg visste ikke, jeg var veldig usikker på hva jeg gikk til. Men når jeg kom her, så var liksom alle, du ble liksom møtt med et smil, og det er bare en kjempefin gjeng. Så det er ikke vanskelig å komme inn i miljøet, og det er jo mange forskjellige folk, som vi snakket om tidligere. Så du finner liksom dine, og det er veldig fint. Ja. Men det var veldig skummelt først, men du... Og det var varme slitt opp, og så nå er det bare gøy, så. Hva synes foreldrene dine om at du skulle reise med Mercy Ships til Afrika, da? Hva synes de? Var de engstelige? Ja, de var nok litt engstelige, men jeg snakker jo mye med de hjemme, og forteller mye om oss enn det. Så jeg tror det går bedre nå, men det var nok litt for alle i starten, litt rart. Ja. Ja, det er absolutt et veldig trygt sted å være i. Tusen takk skal dere ha for at dere tok dere tid til oss i Mercy-magasinet, og lykke til videre. Må Gud velsigne dere i alt det dere gjør. Ha det bra. Takk for det. Tusen takk, ha det bra. Hei, jeg heter Solveig. Jeg jobber som sykepleier på Mercy Ships sitt ene sykehusskip Global Mercy, som nå befinner seg i Sierra Leone. Vi trenger nå mange nye frivillige. Vi skal bemanne to skip, her i Sierra Leone og på Madagaskar. Vi trenger mange helsearbeidere. Kirurger, anestesisykepleiere, anestesileger, operasjonssykepleiere, sykepleiere, farmasøyter og biomissionører. I tillegg til andre frivillige som skal drifte skipet. Gå inn på vår hjemmeside, mercyship.no, og se hva stillinger vi har ledige. Det er over 200 ledige stillinger. Jeg håper veldig at jeg ser deg her i Afrika. Velkommen til Mercyship. Ja, vi har altså så bra folk med oss som frivillige ute på skipene. Ja. Solveig her, hun traff jeg når jeg var i Sierra Leone nå sist. Utrolig dedikert dame. Kjempeflott å ha med henne som ambassadør for oss, og som i den jobben hun gjør. Helt supert. Ja, vi er så takknemlige for de. Og kanskje er du som sitter og ser på, interessert i arbeidet vårt, kanskje kunne du tenke deg å reise ut som frivillig, eller du tenker at du kjenner noen som absolutt skulle ha reist ut med oss, da kan du gå inn på hjemmesiden vår og finne mer informasjon. Der kan du også finne, signe deg opp og få tilsendt Mercy-magasinet. Her finner du masse godt stoff om pasienter, frivillige og mye bra å få med seg. Til slutt så vil jeg si at hvis du har lyst til å være med og be for arbeidet vårt, så setter vi utrolig stor pris på det. Arbeidet vårt er bygget på bønn, så takk for at du er med oss i den tjenesten. Og takk for følge i denne runden. På gjensyn neste gang. Thank you!